Forholdet mellom filosofi og kristen tro. Det tre spørsmål som jeg tenkte jeg skulle se litt nærmere på. For det første, hvordan denne relasjonen å forstå? Hvordan bør vi forstå den? Det det første. Og så det neste spørsmålet, det hvilken nytte man kan ha av filosofi når man kristen. Og det tredje, kristen tro en ressurs, eller det et hinder for å utøve god filosofi? Det de tre spørsmålene jeg skal forsøke å komme gjennom i løpet av disse få minuttene. Det ok at dere avbryter meg underveis. Det sånn jeg pleier å ha mine forelesninger ved Universitetet i Oslo, eller Universitetet i Agder. Så det helt fint om dere avbryter meg. For ofte så det sånn at hvis man venter til slutt, så husker man ikke helt hva det gikk på. Så veldig fint det. For å si litt om det første spørsmålet først, om relasjonen mellom kristen tro og filosofi. Hvis du ser litt historisk på det, så tror jeg at det rett å si at det et ekteskap som veldig turbulent, egentlig. Det dyp forelskelse, kjærlighet, til dypt hat og fiendskap. Så alt imellom der, og de ytterpunktene der, ser du opp gjennom historien. Hvis vi starter med den som kanskje en av de som mest negativ til filosofi, så kan vi gå tilbake til 100-tallet. Tertullian. Han mente at filosofi var skadelig for teologien, altså den delen av kristen tenkning som tar for seg disse trosoppfatningene vi som kristne har. Så det en ganske negativ holdning, og han var jo klar over at det kunne oppstå konflikt mellom filosofi og kristen tro, og da skulle man bare se bort ifra filosofien. Det spilte ingen rolle hva filosofien kom med, egentlig, for det var troen, kristentroen, som hadde sannheten. Så det den ytterste på den ene siden. Men så har vi det som man kan kalle for i hvert fall en forelskelse, og den finner du hos Augustin som eksempel på det. Han mente at filosofien kunne gjøre teologien, eller skjøte på de manglene som teologien hadde. Nå det ikke noen mangler i forhold til forståelsen av frelsen, eller noe den retning, som man trengte ikke filosofien for å bli frelst. Det ikke sånn. Men sånn som jeg forstår Augustin, så trenger vi tenkning i tillegg til det som åpenbaringen gir oss, for å kunne danne det vi i dag kaller for et livssyn. Så hvis du skal ha et helt livssyn, så tar du en veldig mye annet enn det du finner i åpenbaringen. Så det ligger en viss frihet utover det. Så hvis du skal ha et komplett livssyn, så trenger du filosofien i tillegg hvis du skal gjøre det på en profesjonell måte. Og det et syn som ligger veldig nært opp til det som jeg selv har. Men han sier også at filosofien må da være forpliktet på den åpenbaringen som ligger under. For du kan komme opp med en filosofi som i motsetning til kristen tro. Og det ser vi mange eksempler på opp igjennom i filosofiens historie og i teologihistorien. Så det ble på en måte slik at teologien legitimerer filosofien. Og hvis den ikke hadde noen legitimitet fra teologien, så var egentlig filosofien også bortkastet. Det i hvert fall en ting som man kunne trekke som en følge av Augustins sitt syn. Augustins syn ble forsvart av mange teologer og filosofer i middelalderen. En annen stor filosof i middelalderen var jo Thomas Aquinas, som levde i høymiddelalderen på 1200-tallet. Og han har egentlig en litt annen modell enn det Augustin hadde. Han mente at filosofi og teologi hadde to forskjellige prosjekter på gang. Så teologien hadde helt innen forankringen i åpenbaringen, og på en måte godtok åpenbaringen i en form for lydighet til en autoritet, nemlig Gud. Mens filosofien kunne ikke ta et slikt utgangspunkt. Filosofien måtte helt og holden forholde seg til de ressursene vi har som mennesker, vår sansning og vår fornuft. Det som Aquinas og middelalderfilosofene kalles lumen naturale, altså det naturlige lys som man har, helt uavhengig av åpenbaringen. Så var det også slik for Thomas Aquinas at det fantes et overlappende felt der i forbindelse med for eksempel sånne spørsmål om Gud eksisterer. Da kunne man erkjenne Guds eksistens ved hjelp av de naturlige ressursene, altså ved hjelp av filosofien, men også gjennom teologien. Så fantes et overlappende felt der. Men Thomas Aquinas var jo også klar over at det kunne oppstå konflikt mellom det som filosofene sa,
eller filosofien sa, og det som teologien sa. Hvordan skulle man løse det? Jo, Thomas Aquinas sin holdning til det var at et eller annet må være feil. Fordi hvis teologi og filosofi har sannhet, så kan ikke det være noen motsetning i det. Der enten er det filosofen som har gjort en feil, eller så er det teologen som har gjort en feil. Fordi Gud står jo bak skaperverket, og så lenge man forholder seg til det som Gud har skapt, og forsøker å forklare det, forsøker å forstå det, så kan det ikke være noen motsetning. For Gud er én, og all sannhet kommer fra Gud. Det er den holdningen som Thomas Aquinas antok. Hvis man skal se sånn filosofihistorisk på det, så ser man altså at det er noen som mener det, og andre som mener det. Så filosofien er på en måte en utfordring for teologien. Vi ser at mange teologer opp gjennom historien har trukket veksler på filosofien, og vi har også sett at mange filosofer har trukket veksler på teologien. Så jeg skal komme litt tilbake til det, hvordan det kan være en ressurs da, for filosofien også. I dag, hvis vi ser hvordan det er i dag, så har vi fått en renessanse for kristen filosofi. Den har liksom kommet opp igjen med full tyngde, og noen kaller det altså en renessanse. Den startet ganske stille. På slutten av 60-tallet, utover 70-tallet, så ble det flere og flere kristne som sto fram som filosofer. Det var ganske uhørt noen tiår frem, eller tilbake i tid, før det, for da var filosofien nesten fri for guddommelig snakk, for å si det sånn. Gud var bannlyst. Så i hvert fall innenfor den tradisjonen som jeg har vært mest opptatt av, nemlig analytisk filosofi, så har det vært slik. Så det er særlig en filosof som har hatt stor betydning for hvordan kristen filosofi har hatt det helt fram til i dag, og det er en som heter Alvin Plantinga. Noen av dere kjenner sikkert til han. Han er en av de, men det er også andre. Jeg snakker gjerne om de tre musketerer, og det er Plantinga, Alvin Plantinga. For de som er interessert, så kan dere kikke på han. En andre er Swinburne, Richard Swinburne. Og den tredje er William Lane Craig. Alle disse tre filosofene finner dere på YouTube hvis dere søker litt der. Så et nyttig sted å starte hvis dere er interessert i kristen filosofi er å starte med et studium av disse tre filosofene. De har stor innflytelse i dag og er ganske synlige i det filosofiske landskapet og også ute i massemediene. Jeg kan si litt om det. Plantinga kommer fra en reformert tradisjon. Han tilhører den reformerte kirke. Swinburne tilhører den ortodoxe kirke. Craig tilhører baptistkirken. Så det er altså et konfesjonelt ganske spredt bidrag. Men i filosofi så går man ikke inn i sånne konfesjonelle forskjeller i særlig grad. Det er opptatt av de filosofiske spørsmålene og hvordan kristen tro forholder seg til det. Så studiet av disse er ikke bare et studium i kristen filosofi, men også et studium i apologetikk. Så de er apologetiske i den forstand, noe all filosofi egentlig er. Det er ingen nøytral filosofi. De tar standpunkt, enten for og mot, og de forsvarer det standpunktet de har tatt. Enten det er for Guds eksistens eller mot Guds eksistens. Så i ny forstand så er vi apologeter alle sammen. Når det gjelder apologetikk, så er faktisk, som jeg sier, det en del av det å drive filosofi. Derfor så får filosofien, i hvert fall når du tenker på kristen filosofi, en betydning for kristen tro. Så ved å studere disse her, så får du altså et input i forhold til det å forsvare den kristne tro. Gjennomtenke den, selvfølgelig. Så allerede der så ligger det en god motivasjon for å nærme seg kristen filosofi. Jeg vet jo det at det er ikke alle som ser positivt på filosofien i dag, men den har fått større og større positiv omdømme, for å si det slik, fordi man ser at det er kristne som utøver det man kaller for kristen filosofi. Men
veldig lite, hvis du tenker sånn 100-200 år tilbake, og ser på den filosofi som har blitt drevet av, så er det veldig lite av det som egentlig er kristen filosofi. Veldig ofte så har det vært ateister. Eller i hvert fall uttrykt sin ateisme i filosofiske termer. Og noen har jo innvendt at dette prosjektet om en kristen filosofi er problematisk, fordi vi skal jo være frelst ved troen alene, ikke sant? Her er det bare tro, ikke fornuft. Men sånn som jeg ser det, så er det en misforståelse, fordi når Paulus snakker om tro, så setter han det opp mot gjerninger, og det snakkes om frelse. Så det er ikke sånn at du blir frelst ved tro, ikke ved filosofi. Selvfølgelig, man blir ikke frelst ved gjerninger, men det dreier seg om frelsen. Men uansett om man kaller seg filosof, eller utdanner seg til filosof, så tenker man som kristen. Gjør man ikke det? Man kan ikke unnlate å tenke over det trosinnholdet man har, og dermed så er man innenfor den aktiviteten som filosofer holder på med hele tiden, nemlig tenkning. Så det å gå inn i filosofien er jo bare å gjøre dette mer reflektert, dypere og mer avklart. Jeg er åpen for spørsmål. Så det innebærer at jeg mener at filosofi kan være veldig fruktbar for kristen tro. Jeg tenker meg det slik at som kristen så kan du selvfølgelig bli omvendt til kristendommen. Jeg skal snakke om det i morgen, hvordan jeg selv kom dit. Men du blir omvendt til en tro, og det er en lang prosess egentlig. Men den går ikke bare på hva du gjør, men også på hva du tenker, hvis du skal trekke et sånt skille. Så en helliggjørelsesprosess, den innebærer ikke bare et eller annet enn tankene, men inkluderer også tankene. Så kristen filosofi er et kraftig verktøy til å forandre den måten du tenker på. Og da tenker jeg i tråd med det som jeg tror Paulus har i tankene, kanskje ikke på den måten som jeg har det, men i hvert fall så kan man anvende samme tankegangen, nemlig at de tar enhver tanke til fange under lydighet mot Kristus. Så det er det som er kjernen i en kristen filosofi. At du setter opp noen forutsetninger for den filosofien du gjør, og det er Kristus. Det er det som gjør forskjellen. Og det betyr blant annet også at du trekker inn alt det du mener er sentralt i kristendommen, setter opp det som påstander, og på en måte sier at disse påstandene her, de vil jeg ikke forandre på. Dette holder jeg fast, men ikke bare det, men det er også andre ting innenfor filosofien som du holder fast. Inntil videre, og så danner du et prosjekt, og det prosjektet kan man da kalle kristen filosofi. Man forsøker å skape en kristen filosofi ut ifra de forutsetningene. Man har ingen garanti for at det fører fram. Det kan hende at dette fører til en selvmotsigelse, eller at det fører til dårlig filosofi, og da må man da oppgi det prosjektet. Men, som jeg sa, vi har en renessanse for kristen filosofi, og det betyr at dette prosjektet går veldig bra. Det går veldig bra. Så det man trodde var liksom fjernet fra filosofien, nemlig Guds tro, dette her, det er på fullt, det er fullt inn igjen, og man kan utvikle en kristen filosofi og ta vare på alle de sentrale trosoppfatningene man knytter til kristen tro. Det er ganske fantastisk. Ja, jeg synes det var interessant det du sa, når Aquinas mente at filosofien måtte forholde seg til de ressurser vi har tilgjengelig som mennesker, og så var Augustin litt mot at nei, vi må bare akseptere at dette er en helt annen kategori, og vi er lydige mot en åpenbaring. Da bare lurer jeg på, hva la han i åpenbaring da? For som jeg har tolket ting, så er åpenbaring, mennesket har en ressurs i seg til å ta stilling til Gud på en eller annen måte. Det blir feil å si at du ikke har en menneskelig ressurs til å ta stilling til Gud. Det er ikke tro som jeg har snakket om andre steder her. Riktig. Men kan du si litt mer om hva mente de egentlig om forholdet mellom åpenbaring, i forhold til det der med menneskelige ressurser versus nødvendig inngripen fra Gud, for at man skal forstå. Fint. Jeg tror det er viktig å trekke et skille mellom hva som er kilden eller grunnlaget for den tenkning som gjøres, enten innenfor teologi eller filosofi. Hvis du tenker sånn tomistisk, så er tanken den at teologien bygger på åpenbaringen. Så det er inputet, det kommer fra åpenbaringen. Når det gjelder input for filosofien, så er det noe du oppdager ved din fornuft og ved dine sanser. Så det er inputet, det er to forskjellige kilder egentlig. Men utover det, så er det helt likt.
For den ressursen du nevnte også var den måten vi tenker, vi fornuftsvesener, vi skapt som det, den kommer til anvendelse på lik mån i begge deler. Så metoden for Thomas Aquinas helt identisk enten man driver filosofi eller driver teologi. Man bruker argumentasjon, men premissene hentes forskjellige steder. Så det viktig for Thomas Aquinas, det poenget der. Ja, men jeg lurte på sånn argumentasjon for Guds eksistens da, for et kristent ståsted, hvorpå det når du nevnte de filosofene her da. Så møtte du ofte i samtalen med ateister da, at de kristne har bevisbyrden på seg. Frem til, altså vi må bevise det. Men fra et filosofisk ståsted da, er det sånn at utenfor det vi ser, så finnes det ikke noe naturlig? Eller må begge parter argumentere på sitt ståsted? Sånn som jeg, altså det spørsmålet jo hvem som har bevisbyrden, og de som kristne og tror på Gud, det de som liksom skal bevise sin tro, eller det de som ateister som mener at Gud ikke finnes, de kan liksom frikjenne seg da, den byrden. Men hvis du ser filosofisk på det, så påstår begge parter noe. Det de som står midt imellom, som ikke har tatt stilling, som egentlig bare innrømmer at ja, nei, jeg har ikke ressurser nok, jeg har ikke kommet langt nok til å ta stilling, så jeg helt åpen egentlig, så langt. Men de kan frakjenne seg med den beklagelsen. Men hvis du har tatt et standpunkt, enten du er ateist eller kristen eller teist eller en annen religion, da, så har du, i kraft av å se filosofisk på det, en begrunnelsesbyrde. Ikke bevisbyrde i strengt forstand, for du kan ikke bevise noe her, tror jeg. Da. Så, men en argumentasjon for det standpunktet du har landet på, det kan ikke være helt irrasjonelt. Det bør jo ikke være det. Hvis ateisten sier at den ikke har noe bevisbyrde, så sier man at jeg har ikke noen argumenter, og jeg trenger ikke noen argumenter. Vel, da er det blind tro. For de har jo et standpunkt. Så hvis man da vender dette mot kristne, at de ikke har noen begrunnelse, og sier at det er en blind tro, så er jo nettopp det de ateistene som da sier at de ikke har noen begrunnelsesbyrde, innrømmer selv at de har en. De har en blind tro. Det er ingen begrunnelse for dette. Jeg kan tro hva jeg vil om det, og uten å begrunne noen ting. Selvfølgelig er det ikke sånn. I filosofien så påstår du noe. Og du må se alle disse enkeltpåstandene i en sammenheng. For det kan godt tenkes at ateisten mener at Gud ikke eksisterer, men det er bare en liten del av det livssynet som uttrykkes, som ligger bakenfor den påstanden. Det er veldig mye annet som kommer, og som knytter seg til spørsmålet om Gud, ikke Gud, på. Og så det som er interessant er bare å spørre hvorfor mener du det? Hvorfor har du landet der? Hvorfor har du landet i det hele tatt? Og da kommer det opp en rekke andre påstander, som knytter seg til det. Kanskje det forklaringer på hvorfor man har kommet frem til det. Nei, jeg har ikke hatt noe behov for å tro på Gud. Ja, hvorfor mener du at du bør bare være tilfreds med det? At det er et legitimt behov som du mangler da. Det er legitimt å ikke ha det behovet. For eksempel, har det ikke en betydning at Gud eksisterer? En rekke sånne spørsmål kan man stille og gå inn i en filosofisk analyse. Da ser man at det kommer frem masse påstander som knytter seg til og som indirekte begrunner det standpunktet vedkommende har tatt. Det fremstilles kanskje som en forklaring, men det er i neste omgang en begrunnelse hos denne personen. Så hvis man ikke har noen grunn, man ser at dette er en irrasjonell grunn, så er man altså irrasjonell da, i sin ateisme. Og det kan jo gjelde også kristne, at de er irrasjonelle i sin tro. De kan ha rett, og det kan ateisten også, sånn i utgangspunktet, ha rett, men de er ikke rasjonelle i det de tror. Så dette med bevisbyrde, begrunnelsesbyrde, det virker litt for meg malplassert da, fordi du har et eller annet standpunkt og du ønsker å begrunne dette hvis du er rasjonell. Og så lenge du har et standpunkt, så sier du vel egentlig at du har landet et eller annet sted da. Og da bør man jo ha en begrunnelse for det. Det er det umiddelbare krav man har innenfor filosofi, du skal begrunne det standpunktet du har. Og hvis du ikke kan begrunne det, så er det altså ubegrunnet, og dermed så blir det irrasjonelt. Gå litt videre. Det er jo mye kritikk som gis fra filosofisk hold i dag. Daniel Dennett er jo en kjent filosof som har gitt en kritikk av religion og kristendom. Sam Harris er en annen filosof. Og tidligere så har det vært en australisk filosof som heter John Mackey. John Mackey er også en veldig god filosof. Daniel Dennett er også en god filosof, selv om han er veldig radikal. Så det er ikke noe feil med
med deres filosofi sånn i utgangspunktet som kvalitetsmessig. Sam Harris er litt mer i tvil om, men ok. Det får så være. Men i hvert fall så er det filosofer som, som står fram med et helt annet syn enn kristent syn. Forsvare det han gjerne kaller for naturalisme. Naturalismen er veldig innflytelsesrik ved alle universiteter. Enten det er bevisst hos den som er ansatt ved universitetet eller ikke. Den har en enorm innflytelse. Og kjernen i naturalistisk filosofi er at man hevder at det er bare naturen som finnes. Man kan ikke henvise til noe overnaturlig, noe utenfor naturen, hverken når man skal forklare eller beskrive det som er virkelig. Så når man kobler dette til en filosofi, så blir dette et forsøk fra filosofen å forklare alt, besvare alle disse filosofiske spørsmålene med en ganske liten ressurs. Og det er det som er noe av min påstand, nemlig at kristen tro gir deg en ressurs som gjør filosofien mer adekvat, altså mer dekkende i forhold til det man skal forklare. For jeg tror at naturalistisk filosofi i en rekke sammenhenger har et underskudd i forhold til det å besvare en rekke av disse viktige filosofiske spørsmålene. Jeg tenker i forbindelse med livsmening. Hva slags svar kan en naturalist gi på livets mening? Hva er meningen med døden? Hva kan du forankre etikken i? Slike spørsmål som er ganske viktige for oss, eksistensielt. Det finnes ingen, du har ikke tilstrekkelige ressurser for å besvare disse spørsmålene innenfor et naturalistisk perspektiv. Men det har du innenfor et kristenfilosofisk perspektiv. Bare et spørsmål, fordi de tre navnene du satte på tavla har da stor innflytelse på filosofi og de kristne. Og så i Norge så har vi x antall filosofer som er kjendisfilosofer. Stadig på radio får jeg inntrykk at veldig mange av de er naturalister. Det er det. Så når du sier at Plantinga og Swinburne og Craig har innflytelse mer og mer, bortsett fra deg da, er det flere, har de mer innflytelse i Norge enn det? Stort sett ateistisk i Norge. Det er det. Og stort sett naturalistisk. Men det er flere kristne filosofer enn meg i Norge. Så, heldigvis. Jeg har et OV-universitet i Oslo, blant annet. Ja, det er flere enn det jo, faktisk. Men det er ikke alle som mener at man skal drive filosofi som kristen filosofi. Altså, det er et spørsmål i tillegg, da. For noen mener at det med et kristen tro, det er noe som er personlig anliggende, og det trenger du ikke å forutsette når du driver filosofi. Så det jeg har gjort er å ta et steg inn med min tro og besvare spørsmålet bevisst og helt åpent at det jeg gjør nå, det er kristen filosofi. Og det er et standpunkt som er forskjellig fra andre. Men det betyr ikke at jeg lander med forskjellige svar i forhold til alle ting. Men i forhold til Guds eksistens svarer jeg annerledes. I forhold til livets mening svarer jeg annerledes. Og jeg ser at de svarene som kommer fra naturalistiske filosofer er veldig tynne svar. Utrolig tynne svar. Ofte så er det også sånn at de defineres bort, sånn i utgangspunktet, at man mener at dette spørsmålet ikke er legitimt, eller det er ikke det spørsmålet man bør stille, man bør stille dette spørsmålet, og i det så ligger det en sånn glidende overgang, en slags innrømmelse av at jeg kan ikke svare på det første spørsmålet. Men det er det som egentlig, historisk sett, er det spørsmålet filosofer har stilt seg. Men de ønsker å svare på et annet spørsmål som de kan svare på. Da har de redusert spørsmålet, sånn at det svarer til det svaret de kan gi. Legg merke til det når dere leser litteratur, filosofisk litteratur. Det går igjen ganske ofte. Det var ikke det. Har du ombestemt deg? Ok. Så det, ja, jeg kan si litt om nytten, bortsett fra når jeg var litt inne på det siste spørsmålet om hvilken ressurs det er. Jeg tror at kristen filosofi har ressurser nok til å besvare disse store, viktige filosofiske spørsmålene. Og det er en fordel, ikke sant? Det er noe med hva du har med deg av bagasje, så å si, når du skal gå løs på alle de filosofiske spørsmålene. Og hvis du har med deg bare naturen, sånn som den er, som et faktum, slik naturvitenskapen kan beskrive den, så har du veldig liten niste med deg. Det går tom ganske, for det blir som å koke suppe på en spiker etter hvert. Du ser det
de svarene de kommer opp med veldig banale i noen sammenhenger, ifølge meg i hvert fall. Mens hvis du har med deg Guds eksistens og en del sånne ting, så ser du at du får et mye fyldigere svar, og du ser også at hele tilværelsen får mening og får verdi. De to tingene der kan du ikke lese ut ved en naturvitenskapelig beskrivelse av tilværelsen. Mening og verdi. De to tingene der er helt utrolig viktige for mange filosofiske spørsmål. Og hvis du har med det allerede i utgangspunktet, så ser du at du kan besvare disse filosofiske spørsmålene på en mye fyldigere og mye mer adekvat måte. Helt nøytralt sagt. Nytten av å studere filosofi, det blir liksom litt reklame i dette her, kanskje, men nytten er jo stor. Hva er det filosofer holder på med? Jo, de forsøker å reflektere, gjennomtenke dype, vanskelige spørsmål. Klargjøre de, forsøke å se på ulike svar, kritisk gjennomgå de svarene som er gitt, forsøke å formulere bedre, eller velge i hvert fall det beste. Vi ønsker å skape klarhet, som sagt. Det får vi lærer vi teknikker som vi kan bruke for å klargjøre det. Vi ønsker konsistens, altså fritt for selvmotsigelser. Vi ønsker en konsistent fritt for selvmotsigelse, beskrivelse av tilværelsen i sin helhet. Alle svar skal henge sammen. Koherens er viktig. Og alt skal kunne begrunnes. Selv Guds eksistens. Og når jeg sier at alle sentrale kristne trosoppfatninger skal inn, så holder jeg ikke utenfor Jesu oppstandelse heller. Det ville Thomas Aquinas gjort. Det sier at det er teologiens område, ikke filosofien. Jeg sier nei. Nei da. Ha med deg hele din kristne tro, alle disse sentrale, så se om du klarer å skape en filosofi utifra det. Og det er det som kommer fram i den prosessen der, som begrunner om du kan ha den stående der. Ikke først, sånn som disse tradisjonelle filosofene har tenkt, at man først skal begrunne Guds eksistens, og så får liksom Guds eksistens tilgang til din filosofi. Så kan du gå løs på Jesu oppstandelse, og så kan du putte det inn etterpå. Nei, putt inn alt sammen med en gang. Du starter med det du har. Det livssynet som du har, for det gjør alle andre filosofer også. Naturalistene sier at det er bare naturen som eksisterer. De har ikke et fnugg av bevis for det. Det er en ren, nesten en blind tro. Det eneste som eksisterer er naturen. Hva slags argumentasjon kan man etablere for det? Jeg har ikke sett et eneste bevis, ikke noe i nærheten av et bevis, men det er en forutsetning som naturalisten gjør for alt filosofisk arbeid. Det er en forutsetning som gjøres. Og hvis man da skal gi en helhetsbeskrivelse eller en forklaring av tilværelsen i sin helhet, så ser man at den forutsetningen der, den sanerer veldig mye. Han med et naturalistisk folk, så vil han kunne angripe kristen filosofisk standpunkt og si at du forutsetter Guds eksistens, og så vil man slenge tilbake, ja, men du forutsetter at Gud ikke eksisterer, så dermed så kommer han jo aldri fram til noe. Jo, jeg skjønner hva du mener, og det er tradisjonelt så har man hatt den debatten gående. Du bare forutsetter det, jeg forutsetter det, og vi kan ikke komme noe vei med det. Nei, jeg sier at hvis du skal teste ut hvorvidt Gud eksisterer eller ikke, så må du plassere det inn og se hvordan dette passer inn med alt annet, og hvilken ressurs som ligger i det i forhold til mening, forståelse, verdi. Du ser du kommer ut med en helt annen helhetlig beskrivelse av tilværelsen. Hvis du antar at Gud eksisterer, tar du det bort, så ser du at veldig mye av dette rakner, og du får igjen et flatt univers. Ja? Kan jeg følge opp det? Hvordan skiller det seg fra et sånt nytteargument for Guds eksistens? Fordi det blir det best fungerende livssynet, derfor er det sant. Er det holdbar argumentasjon for? Det er den samme argumentasjonen, ikke helt som du sa, men det er den samme argumentasjonen som du har i forhold til vitenskapelige teorier. Hvis innenfor astronomi for eksempel, så kan man argumentere for en modell av universet, til en annen modell av universet. Alt dette må passe inn med erfaringer og observasjoner. Jeg mener at alt vitenskap er inne i dette virkelighetssynet som jeg forsøker å skape, og som filosofer forsøker å skape. Så det er ikke sånn at jeg sier nei til vitenskapen, naturalistene sier ja til det. Det går ikke der i det hele tatt, nei. Det er de filosofiske påstandene som kommer i tillegg til det, som må begrunnes og bli stående i forhold til dette her. Så det jeg sier er at når du har en teori som forklarer tilværelsen på en bedre måte enn en alternativ teori, så velger du den som forklarer den best. Og hvis du kan forklare det enklest også, så har du enda et pluss. Så det er sånne kriterier utover observasjoner som blir avgjørende for om man velger det ene eller det andre. Og totalt sett, så er det en sånn totalvurdering av hele teorien, og da tenker jeg hele livssynet,
som blir en sånn filosofisk, altomfattende teori, og hvis den kommer bedre ut i forhold til disse kriteriene som man bruker innenfor naturvitenskap allerede, så bør man velge det. Og mitt argument at en kristen filosofi en slik helhetsforklaring som kommer bedre ut, langt bedre enn det en naturalistisk filosofi gjør. Tilbake til. Hva sa du? Ok. Du snakker om at kristen filosofi en god ressurs for å begynne for eksempel mening og verdi ja. Og sånne ting. Men så det jo noen naturalister som går hele veien i sin naturalisme og sier at ikke det finnes noe sånt som mening og verdi. Og da faller på en måte det argumentet for Gud for de da. Og så lurer jeg på om det finnes annet slags filosofisk argument for at det finnes mening og verdi annet enn Gud. Men i så fall så hadde det kanskje vært noe nytt for oss da. Det finnes et, det noe som kalles forklaringskraft. Igjen et kriterium vi henter fra naturvitenskap. Så hvis naturalisten går hele veien, og mange av de veldig redelige på den måten, at de bare kjører det konsekvent, og det helt greit, alle ære til deg som gjør det, men da ser du hva du ender opp med, ikke sant? Det resultatet du får. Det spørsmålet om den teorien du ender opp med kan forklare det vi faktisk erfarer. Vi erfarer mening. Vi erfarer verdi. Det finnes moralske fakta, hvordan kan du redegjøre for det? Alle slike ting, så naturalistene har et forklaringsproblem, og det blir mer og mer påtrengende etter hvert som man leser og bruker det naturalistiske perspektivet, og når du leser om det, så ser du at det knirker mer og mer etter hvert som forskning går fremover nå. Chalmers en naturalistisk filosof. Han har innrømmet at dette gamle, det typiske naturalistiske perspektivet knaker. Så vi kan ikke, det i forbindelse med bevissthetsfilosofi, sinnsfilosofi, som han viste. Du kan se forresten på TED Talk, hvor han har et innlegg om akkurat dette her, hvor han innrømmer faktisk det. Så jeg tenker at dette bare ett eksempel, men hvis du tar hele tilværelsen, hvordan kommer resultatet ut med hensyn til forklaringskraft, enkelhet, kan du ivareta menneskeverd, alle slike ting, kan du ivareta livsmening, hva meningen med døden, alle folk stiller jo disse spørsmålene. Må man gå i terapi for å forholde seg til døden, ikke sant? Prøve å synes at det bra at det ikke finnes noen mening. Jeg mener det en litt dårlig taktikk. Det mye bedre å se på om det kanskje finnes en mening med døden, da. Om det finnes en mening med livet. Og hvis det finnes en filosofi som tilbyr det, vel, hvorfor skulle man si nei til det? Men prisen Guds eksistens, og det vanskelig å svelge, da. For de som ikke tror. En kollega meg, ateist, han innrømmer at ja, dere kristne har en fordel, for dere klarer å kombinere skapelse, altså hvor alt kommer fra, pluss mening med tilværelsen. Og den der kombinasjonen sterk, og jeg helt enig med han selvfølgelig. Men han tar ikke det standpunktet da, og så sier at Gud eksisterer. Men, ikke sant, for det et langt sprang. Du må akseptere at Gud eksisterer, og det er en ganske stor sak å si ja til det. Men det ikke noe vanskelig å se filosofisk at hvis du gjør det, så vil dette føre til en helhetsforklaring, et livssyn, som står mye sterkere. Du får et rikt univers, rikt nok til å redegjøre for disse store filosofiske spørsmålene, men ikke så rikt at det blir fantasi å uttale, altså ikke sånn. Ja. Jeg har hørt noen teologer som bruker Romerne 1 til å argumentere for at de egentlig ikke tror at det finnes dypest sett noen ateister, fordi den naturlige åpenbaringen sånn at du kommer ikke utenom det på dypt hjertenivå. Så kanskje det intellektuelt sett så har du en sterk overbevisning, men når du ligger der døden og er på vei ned et fly som oppåst ikke produserer døden i hvitøyet, så er det mange som da på en måte kommer til den erkjennelsen eller roper på Gud, eller det vel noen forskning på det. Har du noe synspunkt rundt det der? Hva tenker du om det? Jeg har ikke drevet noen forskning på det, men jeg tror jo at når ateister sier at de ikke har noe behov for disse tingene, og mener det ærlig at de har ikke noen sånn skjult tro, så tror jeg vel at de snakker sant, da. Jeg tror det. Jeg tenker på sånn som Christopher Hitchens, som døde av kreft for noen år siden. Jeg tror at han ikke var troende,
Jeg tror at han døde som ateist og overbevist ateist. Jeg tror det i hvert fall. Ja. Det jeg snakker om går ikke på dype nivå enn det. Det går, ikke, det går på det mer ubevisste. Det du, ikke hva du liksom bevisst vedkjenner deg. Mm. Det går på, hvis du kommer i en livssituasjon der du ser døden i hvitt øye, så er det mange som da... Kommer det fram noe som du ikke vet om? Ja. Noe du ikke egentlig vet selv, ikke sant? Fordi ånden i mennesket går i dype intellekt, liksom. De bruker antropologi da, for å argumentere for det. Ja. Men jeg tror at det kanskje gjelder en god del mennesker, men det så vanskelig å si at det gjelder alle. Da. Jeg vet ikke om jeg kan se noen sånn sterk argumentasjon for det for romerne igjen heller. Men at vi har en erkjennelse av det i utgangspunktet, men synden jo også en del av romerne igjen, hvor de holder sannheten nede i urett, altså det synden på en måte som formørker. Men det, sånn, mitt syn på apologetikk er knyttet nøye opp til romerne igjen egentlig, fordi jeg tror ikke at det er veldig viktig med apologetikk, bare for å si det før jeg sier noe mer. Veldig viktig med apologetikk, veldig viktig med filosofi, veldig viktig med argumentasjon der det trengs. Men det er ikke det egentlig som stenger folk. Men det kan være en del av det. For hvis du fjerner alle de argumentene, argumenterer fullstendig den andre flat, de har ikke noe mer å stille opp, de har satt til veggs med alle argumentene, alle de grunnene, rasjonelle grunnene, men de fortsatt så klarer de ikke å tro. Og det er der apologetikken, så langt kan apologetikken føre et menneske. Vi har vært igjennom den prosessen skal jeg snakke om i morgen. Men hva gjør du da liksom? Nå har du ingen, du kan jo ikke skjule deg bak og si at det er mest rasjonelt. Jeg er så fornuftig, så jeg kan ikke tro at Gud finnes. Jeg kan ikke bli kristen, for jeg er så fornuftig. Den holder ikke lenger, og den er veldig viktig å fjerne den, for da begynner man å se sannheten. Det er noe med meg. Det er noe med mitt hjerte. Det er der det ligger, egentlig. Men det blir ikke synlig før du har fått brukt filosofi og apologetikk. Det er så viktig å føre fram til sannheten om deg, så du kan overgi deg. Du bak det. Er det ikke sånn det at man sier at Gud eksisterer fordi man ikke kan se Gud? Og noen sier det, ja. Og er det også det at en ting til man ikke kan se er jo blant annet tanker? Riktig, man kan ikke se tanker. Vi vet det. Så, jo, jeg har hørt det argumentet der, jeg kan ikke se Gud, så hvor er Gud, liksom? Men de antar jo veldig mye de ikke ser, da. Bare du snur deg, så ser du ikke det som er bak deg, for eksempel. Ja, ja, men det kan jeg se, ikke sant, hvis jeg snur meg tilbake. Ja, ja, men hva med historien, da? Hele historien, ser du den, liksom? Det er veldig mye, mange eksempler man kan gi på det, da. Og det er i hvert fall ikke en vitenskapelig holdning. For veldig mye abstrakte begreper inngår i all forskning, naturvitenskapelig forskning, og det er ikke synlig. Tall, en del sånne abstrakte entiteter. Ja. Nå har du drivet med filosofi på en måte ditt livssyn og din kilde kunne svare på alle filosofiske spørsmål, eller kan du bare si at nei, det er irrelevant for mitt livssyn? Eller er det dårlig filosofi? Jeg bare si at man liksom, nei, det gir jeg ikke svare på, eller det er irrelevant? For filosofi, nei, det er irrelevant for mitt liv. Det er vanskelig å si at det er irrelevant, tror jeg, men... Men hvis du ikke kommer opp med et eksempel... Nei. Men det vil jo selvfølgelig være noen ting som knytter seg som spørsmål, som knytter seg til et naturalistisk perspektiv, og bare det. Og da er det ikke relevant for meg, bortsett fra at jeg ønsker å forstå det naturalistiske perspektivet. Da. Så på den måten så er det relevant indirekte, men det er ikke noe som har betydning for meg, for det problemet er løst, for eksempel. Så hvis du har et svar på det, og de spørsmålene som dukker opp hos naturalisten, som egentlig kommer i veldig forlengelsen av naturalismen, så er det ikke det så interessant for meg,